Som dere sikkert ser av bildene her, Vibeke, så er det mye politi I gatene. Her står det en av sperret av området inn til det som heter vestsiden her I Kongsberg. Nå ikke jeg lommekjent I dette området, men hvis du kan tenke deg at rett bak meg her, så Numedalslågen, og den på en måte kveiler seg rundt det som vestsiden. Det på den siden av Kongsberg hvor skisenteret det kanskje et referansepunkt for mange, mens jeg på den siden hvor politihuset og Kongsberg sentrum Så dette bare en av veldig mange gater som sperret av, og så ser vi også litt vanskelig for dere å se, men